Let's go now. Hei, og velkommen til en ny episode av Fredagskos. Den gangen her skal jeg teste noe svensk snacks igjen. Det Estrella, linsbågar, jordnøttsmør, altså da linsbågar, jeg vet ikke hva jeg skal kalle bågar på norsk, men det i hvert fall peanøttsmør da. Da jeg spent på å teste de. Det lukta peanøttsmør, det burde du gjøre. De ser altså da sånn ut, da gleder jeg meg. Ja, hvis jeg skal dømme Estrella linsbågar med peanøttsmør, så vil jeg si at de smakte peanøttsmør, men veldig lite. Og jeg synes de var litt bløte i konsistensen, så jeg ble litt skuffet. Jeg ville hatt de mer sprø og crispy, crunchy, hva enn du vil kalle det. Så jeg ble litt skuffet, men det jo relativt god smak da, bare litt lite. Har dere vært i Sverige, har dere kjøpt Estrella linsbågar med peanøttsmør? Og liker dere de? Kommenter, så snakkes du og jeg i neste video. Så må dere ha en god helg til neste gang. Ha det!